Og her skjer han. Så det tøtjemannafførende ferden til straks. Og til Norringer og Klakshinger som teka, ja, alle trutjer fylltjast. Alle trutjer fylltjast. Koma skumand igjen etter staun om staun. Alle trutjer. Norringeren er mine. Nøtsja på til hese med igjen. Klakshinkeren handaster. Norringeren stinker seg borterur. Norringeren legger seg halvanskoten framom. Alai halvanskoten. Knapplig til han. Norringer nummer 1, Klakshinger nummer 2, Nøtsja på nummer 3. Ekvelige jauner. Men Norringeren besta starten. Halvanskoten framafyr Klakshingen. Og her stendte det nå, akkurat som av Vestanstøvne. Norringer 8. Men det bare halverskoteren. Så Klakshingeren, og han atter en halvanskot også framafyr Nøtsja på. Ekvelige jaun, hese tror jeg tøtjemannafførene. Klakshingeren er ro at narskast. Norringe. Han narskast talen hon. Nå det ikke et tal, det et skjelte. Men så sverra der atter alltid. Så nå der atter, standa der atter i halvanskoten hon. Og nå alltid at Norringeren fær toftemennar rundt han. Og nå Nøtsja på leisende færna rør på seg. Han øyla nær ved at legge på søyene av Klakshingen. Norringer nummer 1, skoten framafyr Klakshing. Klakshingeren røntjena framafyr Nøtsja på. Vi narskast så smått målanon. Norringer av 8. Klakshinger nummer 2, Nøtsja på nummer 3. Men det bare en skoter av måne fra nummer 1 til nummer 3. Vi kommer inn av måla nu. Norringer 8. Halvanskoten, etla fotlandskoten. Framafyr Klakshing. Og Klakshingeren så atter halvanskoten framafyr Nøtsja på. Ganska heiland, fotlandskoten. Nøtsja på ganska draknar neka nu. Norringeren helder stand. Han helder Klakshingen at han fyrer seg ved en skot i også. Han her det mesta av en skot i måne. Klakshingeren nummer 1. Nei, Norringer nummer 1. Klakshingeren nummer 2. Nøtsja på nummer 3. 300 meter etter mål. 300 meter etter mål. Tøtjemannafførene koma inn etter. Norringer av 8. Han hever haft disse her laslene landet nå. Hentan skoten. Og fer han at halta disse her laslene. Hon kan takast. Men det en skoter, det en stor skoter kanskje enda. I halde vi hava toftemennar undan og Norringe. Men så det en sånn sporteren, en sånn vanliga gode sporteren til Klakshingen. For han har kommet, han kommer nå. Nå renner Klakshingeren, nå kommer han fram i halvanskoten. Halvanskoten av måned. Og nå renner der svære atter nå av Norringe. Nå renner der Bayer. Nå blir der Sera Jauner. Nå det staun. Klakshingeren. Fikk han staunen fra mån. Det staunen etter. Norringer og Klakshinger. 100 meter etter mål. Nøtsja på treg etter om. Nå tok det der også etter av Norringe. Nå vunnet der nesten etter. Der var en slakan halvanskot. 30 meter etter mål. Nå tager der endelig og seneste tøtjen framåt av ballen. Norringer vannet så lest etter. Det ble etter en skoter av måned nå. God sportslig av Norringe. Norringer vinner. Klakshinger nummer 2. Nøtsja på 3. Da blir vi etter Norringer. Men Klakshinger så fargermeistere. 4 år i det. Og 4-1 fer. Sammenlagt. Men Norringerne vunnet andre åren av det i sommer. En føyden over. Det var veldig rover, altså. Og Klakshingerne tar knalla av enda spår som nøy, men det var ganske så tulliga. Hinnesværa. Ja, hinnesværa. Det så da tar knalla av til at og tar finker det her skoter framover. Att det var fantastiskt rover, alltså. Det ser bara ösnen väl vi, alltså. Men det hade varit med Klakshingen Norring, alltså. Ja, och jag kvankos så det uta Malnon det var cirka en skoter av måned i Lasoles. Ja, det var cirka det, och det var alltså Norringer som först där vi alla söker över någon och av en plats så kom så Klakshingen och att se plats en Melchior Pott.
tøynar klarar i Ålesøker roren og tjattusje manna føron. Norgur vann roren vi tøyne 0-3, Skeiholtsrus 26. Klaksosjunker kom av Ørnplåse vi tøyne 0-3, Åttholtsrus 23. Nødskjapott av 3 plåse vi tøyne 0-4, 0-0, 16.